Med 1-1 fra første kvalikkamp har Tromsø et godt utgangspunkt før returmøtet med ungarske Pax. 10 minutter spilt på Alfheim når Vertene får sin første sjanse, men Steffen Nystrøms avslutning går rett på keeper. TIL fører kampen, men makter ikke å omsette sjansene sine til mål, men gjestene vet hvordan. Et kvarter ut i andre omgang kommer Thomas Kiss fossende. Fredrik Bjørk har flaks som ikke setter ballen i TIL-målet. Det gjør derimot Kiss. Også Daniel Bøde vet å dra nytte av slett forsvarsspill og en stolperot 3 minutter senere, og plutselig er TIL i skikkelig trøbbel. Men det stopper ikke der. Salihu Sis er svært uheldig, og dermed kan Kiss fjerne alt håp om avansement for guttene. Pax vinner 4-1 sammenlagt, og drømmen om Europa-ligaspill er over for Tromsø.